dag har jeg en veldig gøy økt å dele med dere. Det kalles for å kjøre komplekser. Og et kompleks består av flere øvelser satt sammen som man gjør etter hverandre, uten å slippe stanger mellom øvelsene. Så jeg skal vise deg et sett med øvelser, og jeg vil at jeg gjør de som en flytende enhet av øvelser. Den ene øvelsen bare glir over i den neste, og du skal ikke ha noe som helst form for pause før du er ferdig med alle øvelsene. Ok? Hvis du må ta en pause midt inn i runda di, da kommer det en straff på 10 burpees, så må du legge ned stanger før alle øvelsene er gjennomført, så må du ta straffen din på 10 burpees. Ok? Yes! Da går vi over til øvelsene. Første øvelse er en frontløy. Henter opp stanger. Stiller meg sidelengs, så blir det lettere for dere å se. Frontløy posisjon. Godt opp med albuene. Kommer ned her. Yes! Kjører rett videre på utfall bakover. Hit. Herfra kjører jeg rett opp i en skulderpress. Opp dit. Blir skulderpress for tungt, kan du kjøre en pushpress. Jeg tar litt hjelp fra beina. Opp dit. Kom ned. Kjører stående roing. Den med fremover. Trekker opp. Herlig. Herfra går jeg over i en strak mark. Ned dit. Opp igjen. Herfra får jeg stanga opp. Foran bak på nakken. Og kjører knebøy. Yes, herfra så kjører jeg utfall fremover. Frem her, og opp igjen. Herfra, rett over i en good morning. Stiller meg opp her, hofta glir bakover. Ned hit, skyt frem. Supert. Kommer frem igjen. Samler hendene mine litt. Kjører opptrekk. Opp hit. Og sammen. Opp der. Herlig. Herfra snur jeg grepet mitt. Sett ikke frem med stanger, bare snur grepet. Kjører biceps. Nydelig. Snur grepet mitt igjen. Får stanga opp for den siste øvelsen, som er en thrusters. Kombinasjonsøvelse. Knebøy og skulderpress. Kjør. Ok, folkens. Det var et kompleks. Alle øvelsene jeg viser deg nå kjøres rett etter hverandre. Ingen pause mellom. Alle slipper stanger. Når du har gjort alle de øvelsene, så regnes det som en runde. Da får du lov å ta 1 minutt pause før du kjører på med en ny runde. Totalt skal du ha 4 runder. Yes! Lykke til!